Ja.
Hvis dere trekker dere bitte litt tilbake og ser, så kommer Bjørnes opp på scenen. Vær så god, Bjørnes. Du er velkommen til Stord. Han har ingen kapper, men når han tar hjelmen på, så blir han som Batman. For når alarmen går. Jonis kjenner at han må. Vi kan være der om 5. Det nå det gjelder, å springe som propeller, passe på dem hjelmen på. Vi må være veldig raske når signalen noe som brenner, barn som trenger kvelder, akkurat nå. Dere sitter ut på innsiden, slipper lyset og sirenen ned. Når den brann, alarm. En god applaus.